Da er det tid for ukens dikt. Ja, vi vet at ikke diktspalten er den aller mest populære her i Snørre, men allikevel, i dag er vi nødt til å høre på et dikt av og med Stian Barsnes Simonsen. Jeg vart så redd en gravmaskin. Han bråka med store klør. Jeg tror jeg vet av buksa mi, og det er så små unger gjør. Jeg vart så redd en løvetann. Han sto og kvessa tenner. Så sa han at han var en blomst, og nå er både venner. Jeg vart så redd min storebror. Han vart så ilt i sin. Jeg skreik, du veit ikke hvor jeg bor, og sa, jau! Jeg er bror din. Jeg er så redd for guttene. At ikke de tisker jeg er kul. At ikke jeg er så hipp og hopp, og at jeg bare snakker tull. Jeg er så redd for læreren min. Hun synes jeg er en torsk. For ikke kan jeg skrive dikt. Og ikke kan jeg nynorsk.